dag lager vi kameradrakett. Du må jo oppmåte kamera rett til, så vi ser hvordan det går når vi kjører biløp. Vi må kaffe opp en aluminiumflås. Hallo, Sian. Hello. Du driver med for noe? Hva gjeng er det? Lutteknikk og... Var det en smart måte å gjøre det på, eller? For å få gjenga helt rett? Det var en ganske... Den er jo du som skal ære nå for, Morten. Det er jo du som har lært meg det her. Nå fatteren lærte jeg meg, så dette er liksom en generasjon, dette. Hva er det? Hvor mange timer har vi holdt på, Morten? Når begynte vi da? 11, vel? 1, 2, 3, 4, 5, 6 timer, pluss enn i går. Nå er det i hvert fall ferdig. Her har vi... Her skal buret sitte, selvfølgelig. Og vi har lavet den ledda, så vi kan klemme rundt buret med skruer der. Forsenka, selvfølgelig, Umbraco. Under her har vi også en forsenka Umbraco-skru, som til å lede den vei vil sånn. På buret så leder vi den den veien. Vi har også forsenka Umbraco-skru der, som justerer armen som skal stå nede i bilen med kamera på her. Den har vi selvfølgelig lavet høl i for å få den litt lettere. Det tok litt tid, broderen, men bra ble det. Jeg tror for at det her var fint.